Se ut som en villager fra Minecraft. Ja, jeg gjør det. Ja, du gjør egentlig det da. Sånn. Take a spin, now you're in with the techno set. You're going surfing on the internet. Jeg køddet på Finn, men dere velger hva jeg skal skrive. Del 3. Hei alle sammen, vi er live. Hei, ser dere meg? Vi skal gå inn på Finn, og vi skal ta og kødde med folk. Det er min lille greie. Men, før vi kan ta og begynne å prute på disse annonsene, så må vi først lage en Finn-bruker. Det er det viktigste som finnes. Det er liksom, vi må finne ut hvem skal vi være. Så, første ting vi må finne ut av er, hvor er det vi skal være? Hvor skal vi komme fra? Hvor i Norge er det vi er fra? Nå har vi tatt fra Karasjok, har vi vært. Fitno.geidnu. Er vi i Sameland nå, eller hva er greia? Vi er i Karasjok, men går an å ha litt mer navn som man klarer å uttale. Det er flere som sier Drammen her. Skal vi være fra Drammen? Det er jo liksom høl av Norge uansett. Så. Ok, Drammen har vi her. Jeg skal bare velge en random adresse i Drammen da. Der er vi fra. Ok. Hva skal vi hete? Olav Sand, Per Morten, Olav Sand, Sola. Dere bare fortsetter. Det er veldig mye Pokémon jeg ser. Oi. Dette må jeg bløre igjen, fordi forrige gang så ble videoen tatt ned på noe der, så beklager. Hvor gammel er Mr. Odd Sand, Per Morten? 99. Vi har en 99-åring gående rundt her og skal kjøpe Pokémon-kort. Født i 1978. Han der? Er han der innenfor, folkens? Er det her en 42 år gammel mann? Før vi nå starter, så vil jeg anbefale deg å sjekke ut del 1 og del 2 av dette konseptet her først. De videoene er også veldig gøye, så ta og sjekke de også, hvis du ikke allerede gjort det. Nå, folkens, nå er det deres del her. Ta og send meg linker til Finn. Men i mellomtiden, jeg var interessert i det på... De får opp! Hva er det? Vi gikk inn på ett bilde av noen blader. Og det her er hva vi får. Ok. Det hjelper ikke situasjonen vår så mye bedre, altså. Det gjør ikke det. Det er jo noe vår kjære Per Morten trenger. Han her er jo fri på foten og fortsatt under 50, så det går greit, altså. La oss sende en melding her. Jeg vil gjerne ha den til min mor. Den, ok, vet du hva? Jeg vil gjerne ha hatt denne til min mor. Sånn, da er den sendt. Håper vi virkelig får denne mobil pole-dance-stangen til Per Morten sin mor, som mest sannsynlig er 90 år gammel, med tanke på hvor gammel han er. Hva er det for noe? Per kjeks? Alright, jeg må ha denne kjeksen her. Jeg må ha denne kjeksen, fordi den spiste jeg sist i 2002. Pent brukt skiboks selges. Ok. Hei, jeg er en far på 5 år. Nei, hæ? Jeg er en far på 5 år. Hei, jeg er en far med 5 barn. Kjører en femseter, så naturlig ikke plass i bilen. Tror du jeg får plass til 2 av ungene mine oppi her? Men vil du sin Per? Vi ser, hva er det for noe? Verdens beste kondome i reisepakkene. Ingen utløpsdato stempel nå, men de lå sammen med en togbillett fra tidlig 80-tallet. Ja vel, ja, ok. Jeg må vel bare prute da. Dette er kondomer fra 1980. Hvorfor er de ikke brukt enda? E-sport. Båt og traktor er av interesse. Ta kontakt om du har noe du vil bli kvitt. Her kjører vi på. Her har vi 2 fluer i en smekk. Her har vi både sagt, hei, vi er båten Elias fra serien Elias. Og så har vi Gråtass fra serien Gråtass. Det er et tilbud jeg tror ikke han kan si nei til. Jeg tror det er høy verdi. Hvorfor skal Per Morten ha det her? Nå må dere komme på noe virkelig god grunn her. Hva er en god grunn for at Per Morten trenger morsmelks uåpne pakke? Oi, oi, oi. Skal gi det til mamma fordi hun skal få en ny stygg baby. Det blir for teit. Det blir for teit. Kjempestor. Oi, herregud. Kommer fra 70, 80, 90 og 2000-tallet frem til nå. Det var ganske kult, men det er jo ikke det vi er ute etter. Hei, kan du beskrive hvordan det føles å tråkke på en Lego fra 1970-tallet? Det lurer jeg veldig, veldig på. Er det ikke vondt? Er det forverret det? Var det bedre tilbake da? Var det ikke like vondt? Jeg lurer veldig, folkens. Vi har fått svar fra kondomene. Hvorfor er det ikke brukt ennå? Det skulle jeg gjerne visst svaret på. Teorien er mange, blant annet at resten er brukt, og det er siste pakka. Det var da synd for personen som kanskje trengte disse. Hvite tenner til jul. Hva er det du prøver å si her, folkens? Hva... Virket det? Alle elsker fanturangen! Fortsett sangen. Snibel, snabel, snibel. Glad? Kom igjen! Fortsett sangen! Kom igjen, Silje!
Vi skal sende melding til alle som ser Elefantorangen, og bare få alle til å bare synge med oss. Uansett, vi skal få alle, absolutt alle, alle Elefantorangen her, skal bare synge med oss. Vi skal lage en sang her, ok? Ok, det var feil. Det var i hvert fall feil, det er ikke sni... Det er snabel. Det ser ut som en village fra Minecraft. Den jævla Stavangerflinten, den var det forrige gang også. Hva skal jeg skrive på? Stavangerflint. Er denne fra Bergen? Så tenker vi sikkert, hvor dum er denne personen? Hold kjeft! Ikke noe mer Stavangerflint. Ikke noe mer Stavangerflint. Er denne fra Bergen? Da er det på tide at vi går gjennom svarene vi har fått. Vi har fått noen svar her, folkens. Er dere klare? Så hvorfor tar vi ikke bare starter, ok? Hvorfor er det ikke brukt ennå? Det skulle jeg gjerne visst svaret på. Teorien er mange, blant annet at resten er brukt og at dette er siste pakken. Det var da synd for personen som kanskje trengte disse. Jeg er enig, det var en hyggelig samtale. For første gang så har jeg ikke blitt bedt om å holde kjeft på Finn. Hold kjeft! Fortsett sangen. Snibel, snabel, snibel, glad. Vent da. Er du klar? Det er jeg. Da gjør du som meg, Fantorangen. Som meg. Da gjør du som meg, Fantorangen. Som meg, Fantorangen. Da gjør du som meg, Fantorangen. Ser ut som en villager, Magnus. Ja, jeg gjør det. Ja, du gjør egentlig det, da. Sånn. Der vet du, der har vi det. Send gjerne bildet. Gråtass kan være av interesse. Gråtass. Der. Det var derfor det vi har. Jeg vet det var en veldig brå slutt, men jeg fikk ikke noe mer svar inn, og jeg bare sier ha det nå. Ta abonner hvis du er ny, og klikk på bjella så du vet når jeg laster opp. Og nå er jeg på den outro-delen, så ta og klikk på en av de videoene som er på siden nå. Det er i hvert fall en video du vil se, tipper jeg. Så ja, gjør det, og ha det bra.